Hvordan kan man snakke med familien om klimakrisa? Jeg har veldig tro på positiv retorikk, da. At vi ser på hva vi kan gjøre, hvilken forskjell vi kan gjøre, og hvordan våre valg kan ha store konsekvenser, og hvordan vi kan gjøre en forskjell. Med små barn så er jeg opptatt av at vi skal ha et positivt perspektiv på de tingene. Og så kan det jo være vanskelig å snakke med barn om klimakrisa, for det er jo et voldsomt alvor. Jeg tror det er viktig å fortelle barn at klimaendringene kommer jo på grunn av menneskene og hvordan vi har levd og hvordan vi har produsert alle tingene vi har i hverdagen. Og derfor er det også menneskene som kan endre det. Ofte så synes jeg egentlig at barn intuitivt er litt flinkere enn oss voksne til å skjønne hvorfor vi skal passe på jorda og dyra og menneskene. Så begynn i det små. Snakk med dem om hva synes du er fint. Hva synes du er trist? Hva synes du er bra? Hva tror du vi kan gjøre? Stille spørsmål. Tenker jeg er et fint sted å starte.